På Helsfyr T-banestasjon i Oslo ble en gutt i kveld bitt i benet av en kamphund. Ifølge vitner skal hundeeieren ha sluppet hunden løs på gutten. Politiet har pågrepet hundeeieren som stakk fra stedet, men har foreløpig få opplysninger om det som skjedde. Gutten som ble bitt er kjørt til legevakten.